Jeg tror det viktigste når man begynner å tenke på man leser en bok. Jeg tror ikke det mulig å gjøre det hvis man ikke liker boken. Det blir bare tull. Og egentlig begynne å tenke på alt man liker ved boken eller en novelle eller hva det som skal dramatiseres og samle på alle de tingene som man synes bra. Og så begynne å tenke på hvordan man skal sette de sammen. Enten på samme måten som det allerede i historien, eller på en annen måte som mer tjenlig i forhold til den nye medie det skal presenteres i. Det jo, jeg tror hvis man begynner på den andre siden, med å bare lage en historie, og så bruke det man trenger, så tror jeg man havner på feil sted. Jeg tror det veldig viktig å ta vare på det man liker, at det det viktigste. Man legger vel ikke på en dramaturgi som så da, men vi valgte en struktur som vi brukte ganske sånn matematisk i hver episode, at det samme struktur i hver episode. Men den har blitt brutt opp i klippen etterpå, men i manus så ligger den ganske rigid. For eksempel historier som ikke kan fortelles i bilder, som bare kan fortelles i dialog, de tar man fort bort. I Halvbroren så er det ganske mange sånne, at det er ting som ikke skjer i øyeblikket, som ikke utspiller seg, men som blir fortalt. For eksempel så er det et langt tilbakeblikk om en jødisk jente, som er en veldig viktig del av boken, som ikke vi har med i det hele tatt, fordi at hun er død og kan bare snakkes om, og det egner seg ikke for TV. Så man må begynne å se på hva som kan fortelles i bilder, ikke dialog. Så hele tiden for enhver pris unngå dialog, helt til man har valgt ut alt man skal ha, så man begynner å legge den på slutten. Det er det siste som går på, det er dialogen? Nei, man skriver dialogen hele tiden, men det å tenke på at man skal levere informasjon i dialog er veldig dumt. Dialog skal på en måte være sånn filosofisk, nesten som en musikkscore som ligger på toppen, men det skal ikke fortelle historien. Så alt som kan fortelles med handling og bilder egner seg godt. Og så var det vel alltid snakk om at vi skulle ha en voice, men den voicen på samme måte egentlig som jeg sa om dialog, at med en gang man tror at man kan ta det som står skrevet i en roman og skrive det som voice, så er man nødt til å kjøre, for det går ikke. Så voicen er også en ting som blir noe helt annet enn i en roman. Så kan man tenke høyt, og det kan man ikke gjøre på film, og det blir veldig dårlig hvis man tenker høyt i en voice. Så det må brukes på en annen måte.